Var det så godt? Var det så nydelig? Det vi kjøpte i dag, det er så å putte frukt i, sånn at hun ikke får i seg fibrene og alt det der dumme skinnet og sånn. Så får du bare suge ut fruktjusen og kjøpe papaya og putte oppi. Det var helt gærent. Var det så godt? Nydelig! Og så klør du litt i tennene, det er bare godt å vite om den lille gutta også. Det var helt gærent, så hun fikk den i munnen nå. Skal vi putte på litt mer? For tredje gang? Hæ? Skal vi gjøre det? Tydelig, det er alltid venstrehånda først. Så hun blir meget venstrehendt. Skal du hilse?